Aritmetiske følger og rekker. Definisjon: aritmetisk følge. En aritmetisk følge er en følge der differansen d mellom et tall ai og det neste tallet ai pluss 1 er konstant. Startleddet a1 kaller vi bare a, og ai pluss 1 er lik ai pluss d. Altså ett ledd er lik det foregående pluss et konstant, hvor i er da indeksen som går fra 1, 2, 3 og oppover, og det er altså en konstant og kalles differens. Kommentar. En aritmetisk rekke gjenspeiler en prosess som beveger seg fremover, typisk fremover i tid. Kommentar. Definisjonen i ligning 659, altså denne ligninga, viser at en aritmetisk rekke er definert rekursivt. Rekursjon er en gjentagende prosess hvor funksjonen kaller seg selv. Så her er et eksempel på en rekursiv definisjon. La oss se på den aritmetiske rekka her, som har altså denne definisjonen. Siden det startleddet kaller vi bare A, og siden A2 er altså det foregående pluss en konstant, så skriver vi det bare A pluss D, fordi at vi dropper den ett-tallet når vi har A-leddet sånn som startleddet, sånn som dette. A3 det er da det foregående leddet, A2, pluss en konstant. Men nå ser du at A2, det har vi jo der, så da kan vi sette A2 inn dit. Altså, vi kan sette A2 inn dit. Og da får vi A pluss 2 D2. Altså A pluss 2 D2. Så vi har 2 D2 der. Så tar vi neste. A4. Det er det foregående, altså A3 pluss D. Men nå ser du at A3, det er jo lik dette uttrykket. Men da kan vi sette det inn dit. Og da får vi A pluss 2D, da har vi satt inn altså den der, pluss D, for vi skal legge til den konstanten der. Og da ser vi at vi får 3D her nå, altså A pluss 3D. Og da innser vi at vi har følgende sammenheng, nemlig at AN er lik A ganger pluss N minus 1 ganger D. Det gjelder altså for aritmetiske rekker. Og dette uttrykket skal vi bruke flere ganger i det kurset her, så det er viktig å huske på at denne sammenhengen gjelder for aritmetiske rekker. La meg gi en liten kommentar. Hvis vi ser her, så har vi A4. Da ser vi at vi har A-en, da, det første leddet, startleddet, pluss 3D. Altså, når det er 4 her, så er det 3 der. Når det er 3 der, så er det 2 der. Og når det er 2 der, så er det 1 der nå. Altså, vi går ett hakk ned. Det er derfor når vi har Nils der, så har vi altså Nils minus 1 der nå. Da har vi sett hvordan den generelle sammenhengen er for aritmetiske rekker, altså det n-te leddet. Eksempel. Oppgave A. Finn summen av de fire første leddene i den aritmetiske rekka definert ved ai pluss 1 lik ai pluss d med startleddet lik 1 og differensen lik 7. Oppgave B. Finn summen av de tre første leddene i den aritmetiske rekka definert ved b pluss 1 lik bi pluss d med startleddet lik 500 og differansen lik minus 3. Differensen lik minus 3, altså differensen kan være negativ. Løsning A. Summen av de fire første leddene i den aritmetiske rekka. Og husk, vi så på rekka med startverdi lik 1 og differens lik 7. Og dette her er bare definisjonen av aritmetiske rekker generelt, altså den rekursive formelen. Og vi skal regne ut summen av de fire første leddene, så vi kan skrive da som en sum fra indeksen lik 1, starter på 1
og til og med 4, som er A1 pluss A2 pluss A3 pluss A4. Så la oss ta den første. Det er A1, men den er jo bare 1. Det ser vi her. Så ser vi A2. Det er lik, ifølge den formelen der, A1 pluss D. Men hva er A1? Nei, men det hadde vi sagt var 1, og differansen var 7. Så da blir A2, det blir 8. Med andre ord, A2, det er altså 1 pluss 7. Så ser vi på A3, da gjør vi følgende ting. Da har vi A3, det er lik, ifølge den formelen der, så er det A2 pluss D. Men hva er A2? Jo, men den fant vi jo var 8. Pluss, hva er differansen? Jo, differansen er 7, så det er 7. Med andre ord, A3, det er 8 pluss 7, som er lik 15. Altså, A3 er lik 8 pluss 7, som er 15. Så kan vi ta neste, som er A4. Da gjør vi følgende ting. Bruker rekursive formelen A4, som er lik A3 pluss D. Da har vi igjen bare brukt denne. Men vi har jo funnet nå at A3, det var lik 15, pluss differansen D, som er 7, og det er lik 22. Med andre ord, vi har at A4 er lik 15 pluss 7, altså 22. Så da får vi, den første er 1, pluss 8, pluss 15, pluss 22. Så summerer vi alle disse fire tallene der, og får 46. Løsning B. Summen av de tre leddene i den aritmetiske rekka starter på 500, og differansen er negativ. Og vi har altså samme definisjon for aritmetisk rekke, nemlig den rekursive formelen her. Vi skal summere fra i lik 1 til 3, altså de tre første leddene, B1 pluss B2 pluss B3. B1, den var enkel, for den står her, den er 500. Så må vi ha B2. Den er lik, ifølge den rekursive formelen her, B1 pluss differensen. Men B1, det så vi jo var 500, pluss differensen som er minus 3, og det er lik 497. Med andre ord, B2 her, det er 500 minus 3. Så ser vi på B3, bruker vi igjen rekursive formelen og får B3 er lik B2 pluss D. Da bruker vi den rekursive formelen her, er lik. Ja, men B2, det var jo 497, altså den der, pluss minus 3. Og det er lik 494. Så det vi setter inn her er altså denne inn der nå, som er 497 minus 3. Og da får vi første ledd er 500, den er grei, pluss 497, nemlig den, pluss 497 minus 3, altså 494, denne. Summerer vi dette og får 1491. Sum av aritmetiske rekker. Setning. Anta at vi har den aritmetiske følgen med startledd A, og den rekursive formelen AI pluss 1 lik AI pluss D, hvor indeksen starter på 1 og går opp videre til 2, 3 og så videre, hvor det er en konstant. Summen SN, som er summen av de N første ledda av den tilhørende aritmetiske rekka, er da. Gitt ved denne formelen SN, gitt ved altså antall ledd, startleddet og differansen. Denne formelen er viktig, og vi skal bruke den flere ganger, så la oss spandere på oss et bevis.
Bevis. Sum av aritmetisk rekke. Dette beviset er litt vanskelig, men bare prøv å følge med så godt du kan, for det er mye god matematikk i detaljene. Vi ser på tilfellet med kun n lik 4 ledd. Generaliseringen er åpenbar. La oss se på summen S4 av en aritmetisk rekke med 4 ledd. S4 er altså lik A1 pluss A2 pluss A3 pluss A4. Det er samme som A1 pluss. Så bruker vi den formelen her som vi har utledet tidligere. Og la oss bruke den her for eksempel n lik 2. Og da ser vi at vi har A2 lik A pluss 2 minus 1 ganger D, som er da lik A pluss D, sånn som denne. Det betyr at vi kan ta den A2-en der og sette inn dit, og når vi gjør det så får vi denne. Tilsvarende så kan vi nå regne ut A3 her nå, og når vi har A3 så får vi her nå ikke 2 minus 1, men 3 minus 1, og da får vi 3 minus 1 er da 2. Og når vi gjør det så ser vi at vi setter vi den der innenfor A3, for det er jo A3, og da får vi denne. Vi setter altså denne innenfor A3. Så gjør vi tilsvarende for A4. Da får vi her A4, og vi får her A4. Da blir det her 4 minus 1, og 4 minus 1 blir 3D. Så setter vi den 3D-en der innenfor A4, for det er jo A4. Og da får vi denne som er lik den der, A4. Og da kan vi samle litt sammen. Da har vi A1 der, og A1 der, og A1 der, og A1 der. Vi har 4A1. 4A1. Og så har vi en David der, 2 David der, og 3 David der. Til sammen 6 David. Så det vi har gjort nå er å finne summen S4, som er lik denne summen, uttrykt ved A1 og David. Men la oss nå også uttrykke summen på følgende måte. Å ta S4 er da lik A4 pluss A3 pluss A2 pluss A1. Men vi ønsker nå å uttrykke den her i termen av A4, ikke A1. Så vi skal alt uttrykke ved A4. La oss derfor bruke definisjonen, som er altså denne rekursive formelen. Og la oss nå ta for eksempel da I lik 2 her nå, og da får vi da A3. Da blir A3-en ifølge denne lik A2 pluss David. Og hvis vi nå skal regne ut da hva... Nei, vi tar A4 tar vi faktisk. Vi tar A4. Så la oss gjøre det. A4 er lik A3 pluss David. Da har vi altså bare brukt denne. Og la oss nå løse med hensyn på A3 alene, så vi setter altså Daviden over dit, og får A4 minus David er lik A3. Med andre ord, at A3 er lik dette, så setter vi det der innenfor A3 og får A4 minus D. Da har vi satt den dit nå. Så gjør vi det her en gang til. Så la oss prøve det her for A2. Altså, da tar vi A3 er lik A2 pluss D. Da har vi altså brukt denne formelen her. Så løser vi med hensyn på A2 alene. Altså vi flytter bare Daviden over og får A3 minus David er lik A2. Men nå har vi jo at A3, det er jo lik denne, så vi kan sette den inn dit. Og da får vi altså at A2 er lik A4 minus 2D. Da har vi satt den ene formelen inn i den andre. Og til slutt så gjør vi tilsvarende for A1, denne. Og når vi gjør det så får vi dette uttrykket. Prøv å gjøre disse detaljene selv, og hvis ikke så spør på Canvas. Og la oss nå samle sammen A4, A4, A4 og A4. Med andre ord, vi har 4 A4, og så har vi
minus David, minus 2 David og minus 3 David, som gir minus 6 David. Legg merke til hva vi har gjort. Vi har her funnet summen S4 uttrykt ved A4, det siste leddet, mens vi her har funnet summen A4 uttrykt ved det første leddet A1. Her nå. Dermed, dette kan vi da utnytte, da vi også ser at vi har minus 60 her nå, mens pluss 60 her. Det er motivasjonen til å gjøre følgende. Så la oss summere disse to summene. Altså, vi har S4 pluss S4. Der den ene S4, det er den summen S4 der vi uttrykker den ved første leddet A1. Og så setter vi den inn dit. Og der den andre S4, det er det uttrykket der vi har uttrykt det ved det siste leddet A4. Så setter vi det inn dit. Og da får vi... Det første da er A4A1 pluss 6D, det var den, pluss 4A4 minus 6D, det var den. Og da ser vi grunnen til det vi har gjort, for da har vi pluss 6D der, minus 6D som kansellerer, og vi står igjen bare med 4A1 og 4A4, som er altså en felles faktor i 4, så vi har faktorisert den ut. Målet vårt er å finne et uttrykk for S4, så vi prøver å få S4 alene. Det betyr vi deler på 2, både på venstre og høyre side, for da får vi vekk den toeren der. Og da får vi følgende uttrykk. Så det vi nå skal gjøre er å uttrykke S4 uttrykt bare ved første ledd, ikke det siste. Da bruker vi følgende sammenheng. Den sammenhengen her som vi har lært om tidligere, og vi bruker nå for n lik 4, fordi at vi ønsker å erstatte denne. Da får vi A4 er lik A1 pluss 4 minus 1 ganger det. Og da tar vi altså A4, som er det uttrykket her, og setter inn hit nå. La oss gjøre det, da får vi følgende. Vi setter den A4 inn dit, altså vi setter den der inn dit nå. Og vi behelder den der formen 4 minus 1 av grunnen vi nå snart skal se, nemlig vi skal generalisere. Men det vi kan gjøre er å slå sammen A1 og A1, for det blir da 2 A1. Men vi behelder 4 minus 1, slik som dette, fordi at, ser vi at den toeren der kan strykes mot den toeren der, fordi at nå er generaliseringen åpenbar, slik at hvis de ikke hadde hatt N4 der nå, men N, da har den der fireren der gått over til n, og den fireren der gått over til n. Med andre ord, i stedet for en sum med kun 4 ledd, så kan man gjerne ha n ledd. Fremgangsmåten er den samme, og da har vi bare 4 går over til n, sånn som vist. Altså, den fireren der går over til n, den fireren der går over til n, og den fireren der går over til n. Da har vi gjort beviset. Så da ser du at vi har denne formelen, og det var det vi skulle bevise. For da, i stedet for 4 her, så har vi n som sagt, og da er vi i mål, og vi har bevist det vi skulle. Så da ser du at vi har en sum der av en aritmetisk rekke, som er slik at det er uttrykt ved n antall ledd, og det første leddet samt differansen. Eksempel. Anta at vi har den aritmetiske følgen, A1 lik 1, altså vi starter med A lik 1, og vi har den rekursive formelen dette. Finn summen av de første 100 ledda. Når vi starter på 1, og legger til 1 altså, det betyr at denne D er lik 1. Altså, vi skal finne 1 pluss 2 pluss 3 pluss 4 og så videre, helt opp til pluss 98 pluss 99 pluss 100. Den summen skal vi regne ut. Løsning. Siden dette er en aritmetisk rekke, så finner vi summen ved å bruke formelen i ligning 678, som er denne formelen. Det er altså den læresetningen, og da har vi summen, sånn som vi viste nå på forrige slide. Da setter vi inn
S100 her nå, altså vi skriver først opp bokstavformelen, og så setter vi inn tall. For her var det n lik 100, og A1 det var 1, for vi skulle starte på 1. Antall ledd var fortsatt lik 100, og differansen D var lik 1, for vi la til ett tall hele tiden. Så den der er 1. Så setter vi det her inn i kalkulator og får 5050. Altså, vi har funnet ut at summen av 1 pluss 2 pluss 3 pluss helt opp til pluss 97 pluss 98 pluss 99 pluss 100, den summen er 5050. Det er det vi har regnet ut nå ved å bruke denne formelen, altså sum av aritmetisk rekke. For dette her er en aritmetisk rekke, og da er det hensiktsmessig å bruke denne summasjonsformelen. La oss nå bare skrive ut den aritmetiske rekka. S100 lik 1 pluss 2 pluss 3 pluss 4 pluss 98 pluss 99 pluss 100. I dette kurset skal vi konsentrere oss om å bruke formelen 678, som er denne formelen. For det er den formelen vi kan bruke for å regne ut denne summen. Men vi likevel så nevner vi at man kan finne summen av en aritmetisk rekke via smarte teknikker, for eksempel som vist i denne figuren. Hvis vi nå ser her, så ser vi på den blå vi tar og legger sammen eneren, den første og den siste. Da får du 1 pluss 100, som er altså 101. Så tar vi neste. Da tar vi den nest siste, og den siste her, det er altså 99 pluss 2, og 99 pluss 2 er også 100. Så tar vi neste. Det er 3 pluss 98, og 3 pluss 98 er også 100. Og da ser du at vi har 100 tall her, men vi har legget sammen to tall samtidig. Det betyr vi må legge sammen 101 50 ganger, og 50 ganger 101 er 5050. Dette her er bare en digresjon, en kommentar. Som sagt, i dette kurset her, så skal vi konsentrere oss om å bruke denne formelen her nå for aritmetiske rekker. Den gjelder alltid når vi har aritmetiske rekker. Og dette er bare en kuriositet, nemlig at det er mange teknikker å finne aritmetiske rekker på, men på en måte det her trumfer alt når det gjelder summasjon, så vi skal beholde oss til dette her, men nevne dette her bare som et lite fun fact.